Da har vi fått fylt opp glass og kopper igjen. Instant kaffe i mitt krus her. Det var jo rene dopingen sist, kjente jeg. Og så har du fått vann i glasset ditt. Ja, mer vann for å tørre munnen. Ja, men hva... Vi snakket litt kjapt om det her, så skulle vi hatt en liten sånn premie eller en liten gullot til de som har hørt samtlige timer av denne 24-timersfestivalen, eller? Har vi... Hva skulle det være for noe? Ja, det spør deg om. Er det som har... Kan du få en bok av meg? Det er jo ikke mye å få en bok, altså, men du kan jo godt få en bok av meg hvis de... Ja, en liten, vi får laget noen kodord på det, sånn at de som har faktisk hørt gjennom alt, de kan sende deg en mail, og så får de en... Ja, jeg kan sende en bok. Ja, sende en bok. Når du har liggende. Ja. Hvis de gidder å høre på alt, så er det mye det. Jeg er ganske sikker på at det kommer til å gå sport i det her og høre på, at det er noen som kommer til å høre på alt her. Kanskje. Og de som gjør det, de får bare sende meg en melding, eller få sende Thor en mail. Men hvordan skal du vite om de har hørt alt? Nei, jeg tror på ærligheten. Ja, ja, ja. Altså. Jeg tror ikke noen skryter på seg det der. Nei. Jeg tror de, hvis de virkelig sender oss en melding på at de har hørt alt, så tror jeg virkelig på at de har hørt alt. Altså. Ja. Ja, men ja, neste bok ut. Er vi på 10 her nå, eller? Nummer 10, ja. Den heter Skiløper og bureiser, og det er om Annar Ryen fra Dalsbygda. Akkurat. En skiløper som var god på 30-tallet, og jeg ble oppringt i 2006, det var vel i desember, av en som heter Ottar Ryen. Han var sønn av Annar Ryen, og Dalsbygda, det er jo da den bygda som Therese Johaug kom fra. Akkurat, ja. Men i 2006 så var jo ikke Therese Johaug så kjent enda. Hun var jo god skiløper, for så vidt kjent, men ikke så kjent som hun nå. Men så jeg hadde hørt om Annar Ryen, for han lurte på om jeg ville lage en bok om faren, for Annar hadde jo 7 unger, og Ottar var en av de 7. Og så lurte han da på om jeg kunne lage en bok, og så ble vi enige om at den passer å komme ut da i 2009, for han var født i 1909, og han var vel født 19. oktober, mener jeg, 1909, nummer 3 av 12 unger, og mora het Laura, faren het Edvard, og kom fra Dalsbygda. Så boka, og det som var spesielt der var at Anna da, han hadde skrevet dagbok og brev, så de hadde masse kilder etter Anna Ryen, for i vanligvis i 30 år, da han var født i 1909, så døde hun på kvinnedagen 1985, 8. mars, levde fra 1909 til 1985. Det var spesielt var at skiløpere på den tiden, de skrev jo ikke noen særlig brev ofte, og hvis de gjorde det, så ble det ofte kastet. Dagbok var veldig spesielt at skiløpere skrev, for de hadde jo mange hadde jo så kraftig never at de klarte ikke å holde igjen blant. Så det fantes masse kilder da, etter Anna Ryen. Pluss at han hadde jo en del unger som levde, og 6 unger levde, og han var altså en type som levde i folkeminnet oppi der. Så det synes jeg var morsomt å lage en bok, og det var et oppdrag som jeg gjorde med stor glede. Og det er jo da ikke en bok om bare han som idrettsmann, men skiløper og bureiser. Altså navnet bureiser, det er vel noe som, jeg tror kanskje ordet oppstod i 1919 cirka. Det var noe som heter Ny Ord. Det var en sånn organisasjon i Norge som skulle da, de skulle da dyrke opp jorda. Det var mange som dro til USA. Det var mange som var arbeidsledige etter hvert da, i 30 år i hvert fall. Og da var bureising en måte å dyrke landet på og underlegge seg nytt land. Så han var bureiser og skiløper, han andre ryen. Så det handler om da en kar som var skiløper, da, og som da var, altså i Dalsbygda var det og er det veldig kaldt. Han var i slekt med Therese, bestemora til Annar, hun het Maren Johaug. Så han er i slekt med hun da litt, og Annar han var ganske, var ikke lang, han var vel kanskje 1,68 tror jeg. Og du skriver 1,64, fant jeg på nettet her. Ja, det er kanskje 56 kilo. Ja, 1,64 kanskje, og han, det er nok riktig det, og han var, altså hvis du vokste opp da, for eksempel i Dalsbygda rundt 1910 da, 1915, så livet var jo en prøvelse, skulle du gå på ski, eller på skolen så var det å gå på ski, så han ble sosialisert da, inn i dette livet her, og var tidlig med på jakt med faren, og var med litt sånn på sånn rype, altså det var et liv, veldig aktivt liv da, så han kalte det ikke trening. Men altså, du ble jo sei da, av å bare vokse opp i der for 100 år siden. Det er ikke så rart å tenke på det. Og det var nøysomme kår, og det var
de mjølka kua, og de spiste fisk, og de spiste kjøtt. Og det var jo sånn at de hadde ikke tid til å lage mat om sommeren, for da var de på setra. Så da hadde de da gjerne flattbrød som de hadde bakt opp, og så hadde de da gjerne spekemat, ost og smør og sånn. Og da var jo kvinneflokka på setra, og så var da folk som var på garden, bruket var da, de arbeidet da, og så spiste de sånn mye tørrmat da. Det var altså et arbeidsomt, slitsomt liv, som ikke alle tårte, og Annar, han var da altså helt sikkert utrustet fra naturen til å være veldig sei. Altså både viljesterk og sei. Liten, men lett, og ikke så lik, altså egentlig ikke så ulik Therese Johaug i kroppen, men bare en mann da, så klart. Ja, og liksom, hun er jo veldig lav hun også. Litt over 1,60, ja. Altså, er det liksom, er det veldig mye idrettsblod i bygget og sånn? Det er mye, i Os kommune er det veldig mye idrettsfolk, og du har jo da flere sånne skiløpere i, Anna Ryen hadde en søskenbarn som het Arnold Nyås, som var med i VM i 1950 bort i Rømford i USA. Gikk egentlig litt plass i da, men Langren var flyttet til Rømford. Og da han har også, det er altså slekt, de er i slekt mange oppi der, altså, for det er jo, folk er jo i slekt i bygder, sånn er det. Men han altså var da en type som, det var ikke klart at han skulle bli skiløper, men jeg tipper at han gikk jo på skolen da, og så gikk jo på noe sånn, han lærte seg å snekke og sånn, og Han dro ut allerede i 28, da var han 19 år, så dro han til Ås, og begynte å jobbe på Ås som fjøslærling. Så han dro til Ås, da, der er det ikke noe å si før. Så var han i Ås da vinteren 29, og så kom han da til Brumunddal faktisk i 1929, på en gard som heter Høstbjør. Og da var han var borte et par år fra Dalsby da. Og da var det ikke noe særlig skiløping, da, men da har han på et tidspunkt bestemt seg da, for å bli skiløper. Så hvis du ser i boka mi, så ser du det at han tar en avgjørelse da, om å skrive dagbok og skrive om skiløperkarrieren sin. Det begynte med da han var rundt 20 år, så han hadde tatt en bestemmelse om å bli skiløper. For det hadde vært gode skiløper oppe i Nord-Østerdalen. Det hadde vært en som het Embret Mellemsmo i Aldal, så veldig god. Og det var en skikultur da, oppe i Dalsby, da. Sånn lokalt oppi der. Idrettslaget Nansen er jo stiftet da, i inspirasjon av Fridtjof Nansen, så klart. Så det var mye snø oppi der. Så han hadde altså alt lå til rette for han kom tilbake til Dalsby i 1930. Og da var han senior, da, for det var senior året fylte 21 år. Og da hadde han tydeligvis bestemt seg for å bli god skiløper. Og det var mange som prøvde det da, det var ikke alle som lyktes, men han ble altså jævlig god. Altså. Er det her en person, eller har du snakket med Therese Johaug, intervjuet henne noen gang? I 2009 så var jeg i mai på garden og intervjuet bestefaren Karstein, som jeg avbildet boka til Annar, for han kjente jo Annar Ryen. Jeg intervjuet Therese Johaug i 2015, for da skrev jeg en bok om Birken. Så da, jeg har aldri intervjuet hun sånn ansikt til ansikt, men jeg ringte hun da i 2015 der. Så hun kjenner jeg ikke noe særlig, men jeg har vært på garden og snakket med faren da, og mora. Vært på Johaugen, så han, Karstein da, som var bestefaren, han var jo også skiløper, og sikkert et veldig talent. Så det er jo mye, og du vet at det her er arbeidsfolk, det er folk som har arbeidet med kroppen, i alle generasjoner oppi der, så har de arbeidet med kroppen, og det som er også spesielt oppi der, er at det er veldig snøstabilt, det er kaldt. Anna Ryen, han skriver da en dagbok fra krigen, det var vel 45 grader, og da tror jeg de vurderte å ta fri fra jakt den dagen. Da. Og vi vet at det som heter Per Setemoen, som var fra Fåsett, som vant Femmela i Holmenkollen i 1936, han hadde vært på Tynset under krigen, og så synes han det var litt sånn kjølig og sånn, og så tenkte han, er jeg pusling? Så var det 50 grader da. Da er det kaldt, vet du. Så det her er folk som har vokst opp i tøffe kår, og Dalsby ligger jo veldig høyt over havet, 7-800 meter over havet, bruker ligger på det, så det er veldig frisk, tynn, altså litt sånn, ikke tynn luft, da, men det er veldig frisk luft. Og det er Norges Sibir, det er området der. Altså. Hare kår bygger tøffe idrettsutøvere som, altså, det er god mental byggestein, da, liksom å være på, ja, sånn, med kroppsarbeid, det er lange tradisjoner for, ja, for å bidra, bruke, ja, kroppen. Og mora hadde jo 12 unger, og da var det yngste gutta, når han var nyfødt, så, eller ganske liten, så satt de og så på mora i fjøset, var med da, satt på en skammel i fjøset, for de begynte jo å arbeide tidlig, da, sikkert de var jo 5-6 år,
og var med og de dro da vann på en sånn der kjelke og sånn, så de var med og arbeidet og faren Edvard var en harding og bestefaren var så det var en veldig robust folk altså. De er Ryen-folket, bodde på Ryen da, eller plassen heter jo Ryen etter landet. Og Anar, han var da med opp i Gråkalleren og NM i 32. Det var hovedlandsscenen, det heter jo NM fra 1938 og hovedlandsscenen fra 1909 til 1937. NM fra 38. Det var i Morana, men han var med da i 32 oppe i Gråkalleren og gjorde det ganske bra. Så han fikk en slags gjennombrudd da. Og da bodde han oppe i Darsby da, og jobba. Hva med å jobbe da? Det var jo veldig slått og noe, var å slå jo. Det var veldig bra trening, altså alt han gjorde var trening. Han syklet, hadde ikke bil. Så det var altså et liv. Han drev med litt tømmer også. Men i hvert fall, han fikk et stort gjennombrudd da i 1933. Da han tok andreplass på Femmila Holmenkollen, 8 minutter bak Sigurd Vestad fra Trysil. Det var en veldig artig historie, for da var jo Vestad favoritt. Og så var det en som heter Veli Saarinen fra Finland, som hadde tatt OL-gull på Femmila året før. Og det var i Lake Placid, og da var ikke Anar med, men han Vestad var med da, og Vestad datt jo stygt og slo seg på en stein. Han slo hofta seg, fikk varer med, han hadde vondt i hofta, tror jeg, resten av livet. Eller i hvert fall han slo seg da, mot en stein. Og da var det Saarinen fra Finland som vant. Saarinen, han skulle stille opp da i Kollen i 33, året etterpå, og da hadde Finland tatt femmilsseier i en som heter Anton Kollin i 22, og en som heter Lappalainen på slutten av 20-tallet. Så det var to finske seier i Kollen da, på femmila. Og i 33 så var det jævlig easy på å vinne da, for at da skulle og nordmenn få revansj da på Saarinen, for det var en kolossal rivalisering mellom Norge og Finland i langrenn, og Sverige og Finland, og Norge og Sverige. Men det kanskje verst mellom Sverige og Finland, for det var jo tidligere herrefolk over Finland, vet du, og Sverige hadde vært herrefolk over Norge, så de likte ikke svenske og norske løpere. Men i hvert fall så var det sånn at de finske løpere hadde hørt i 33 at løypa i Kollen var hard. Eller ringte faktisk. Den finsk leder ringte inn på Kikkut og spurte om matstasjonen på Femmila, der var hovedmatstasjonen, var på Kikkut. For det gikk jo da en runde i Kollen fra Frognerseter, en runde da, 50 kilometer lang runde, som ingen løper hadde gått på forhånd, for det var forbudt. Så ingen skulle juksetrene da. Så var det sånn at det ble satt, så gikk opp løypa uka før, og så var det sånn løypebånd da, som ble satt opp siste dagen eller sånn, så ingen skulle juksetrene. Og da ringte den finske lederen, det var vel den finske ambassadøren, tror jeg, som ringte på Kikkut da, og spørte Kikkut hvordan løypa var. Ja. Løypa er hard, sa de. I betydningen da, at, og da mente de kupert da, for det var jævlig mye bakker i Nordmarka, det var dritkupert løype. Mm. Det var lagt vilt i terrenget, da var det ikke noe særlig plukkhogst, eller det var høgsten da var plukkhogst, så det var ikke høgt sånne store flater som i dag, hvis du skjønner. Hvis du gikk på ski, så gikk du da stort sett i sånn blandingsskog, eller ikke blandingsskog, altså, men det var stort sett sånn litt trær her og der, altså ikke, sånne, ikke åpne flater, ikke så tett. Så da var det, da, og da trodde finnene at løypa var, de trodde at sporet var hardt, skjønner du? Så de smørte da med klister. Løypa var, har det betydningen kupert, men det var ikke da hard i betydningen isete. Så de smørte da annerledes, for det var jo ganske tørt for Kollen, men så gikk de innover da mot Kikkut da. Og da hadde faktisk, da hadde jo han Saarinen startnummer rett bak Vestad. Han startet et halvt minutt bak. Saarinen startet et halvt minutt bak Vestad, og han gikk ut alt han kunne, han Saarinen, og tok en Vestad ganske kjapt med et halvt minutt. Og da ledde han hele rennet, vet du. Men han ville jo ikke, Saarinen ville jo ikke gå forbi. Så han lå bak, vet du. Men lå bare ryggen der og posse. Men det som skjedde var at han hadde jo litt trådski, han Saarinen, for han hadde jo klister, eller i hvert fall smørt for litt hardere føre da. Så han leste og gled fra finnen utover. Så hoppet han ut av løypa og gjemte seg bak et tre. Så gled finnen forbi uten at han visste om det, og så var Saarinen foran da. I tillegg så vet vi det at Saarinen, han tørte ikke å spise eller drikke på den norske matstasjonen, var redd for at det skulle bli forgiftet. Oh, ja. For de mente at nordmenn har drevet å forgifte da finner med drikke og mat. Også, full konspirasjonsteori. Samme dagen så drev en som heter Ole Reistad og fløy med fly over Nordmarka. Han var flyver. Han var yrkesmilitær og flyver. Så han drev og fløy, og han mente at
Sarin trodde da at, at det var noen sånn terrorisering, lydterrorisering og sånn, eller at de drev og kontrollerte da for å se, de trodde at de fløy, for han fløy jo veldig lavt da, Ole reiste da for å se på løpet, men de mente Finna at det var en sånn der, norsk sånn der terror, nærmest terrorangrep da. Bare tull, vet du. Så Sarin leda jo veldig klart i femmila der, men så hadde han avtalt med den finske ambassadøren, han hadde to sønner, han skulle stå da med en kotelett til Sarin da, underveis skulle få en kald kotelett og ete underveis. Men i hvert fall så hoppet Sarin over matstasjonen da, og så rykket Vestad og fikk et forsprang, og da var Anna Ryn med også da. Så Anna Ryn, han var jo med, og Sarin han sprakk som en ballong, og fikk vel den koteletten for sent. Han fikk den etter, hvis han fikk den, så var det kanskje etter 47 kilometer, og da spiser en kald kotelett 3 kilometer mål, det er ikke noe særlig. Men han sprakk da, og da var det, han ble nummer 7 eller noe sånt, og da ble Anna Ryn nummer 2. Og Vestad vant da med, han vant ut på 3, jeg mener det var 3.38, ja, så gikk Anna Ryn på 3.46, på da en runde, og det var det store gjennombruddet for Anna Ryn. Og da gikk det jo masse rykter om han da, for at da hadde jo han var jo en av 12 søsken. Han hadde en bror som het Per, som født 1929, som vandret i vinter. Per var vel den yngste. Per Ryn var vel den yngste av de her søskene, de 12 søskene. Og da var jo han en sånn helt da, Anna Ryn fra Darsby, hvem er det? Han hadde jo gått bra, men han var en sånn helt, det var jo masse skriving i sportsmann og idrettsliv og sånn, eller sportsmann var, hadde gått sammen idrettsliv fra 1932 da, en sånn sportsavis. Så han fikk en, og det var jo sending på radio, vet du, fra Kollen da, så det var jo sånn der, vi kan ikke tro det var så stort i dag, men du vet, da var det nytt med radio, bare å høre på radio var et mirakel. Så folk da satt opp i Dalom og hørte på med sånn der, krystallapparat og sånne der greier på huet, og da hørte jeg at Anna Ryn Darsby ble nummer 2. Så da fikk jeg noe tilbud ganske snart da, om å flytte til Oslo, og bodde da i Oslo en vinter, vinteren 34-35, hvor han jobbet på noe som heter Odd Fellowgården, som var en sånn der loge i Oslo, hvor han var vaktmester, og der jobbet han, og da skulle han satse og flytte til byen da. Men han var hjemmekjær, han ville dra tilbake til Darsby, han ville bli bureiser. Han ville da bryte sitt eget land og starte da et eget bruk da. Småbruk, gardsbruk oppe i Darsby da. Så han fikk da tildelt, det var vel rundt 80 mål da i 1935, og begynte da å grave grøfter. Og det ble sagt det at det var like bra trening og grøfter som å drive og høgge tømmer. Og han hadde fått tilbud da i 1935, tror jeg. Både fått tilbud om å jobbe i sportsforretning i Oslo, men han var ikke så særlig pratsom. Det hadde ikke passet så bra. Men så fikk han noe tilbud om å jobbe på Splitgen-fabrikken i Oslo, som Peter Østby startet da i 1934 cirka, og ansatte mange da fra august 1935. Der fikk Anna Ryn tilbud om å jobbe, og en som heter Lars Bergendal fra Sørketalen, født i 1909. Han jobbet på den fabrikken, han fikk tilbud om å jobbe på Splitgen, men han sa nei. Lars Bergendal foretrakk å grave grøfte på Korsvoll, for grøftegraving var like bra trening som høye tømmer. For da jobbet de da jævlig hardt da, med grøftegraven om sommeren. Gjerne akkordbetaling, de fikk per gravde meter. Lars fikk da det på Korsvoll, mens Anna Ryn grøfta da oppe i Darsby da, på sin egen lille bureisefarm, da, så begynte han å bryte stubber med sånn, ja, begynte å drive nybrøtt da, det var jo bra trening. Og han skriver jo brev da, at det var like bra trening å grave grøfter som å høye tømmer. Så det var en jævlig bra trening, og da var det, den vinteren var det OL i 36 i Garmisch. Så Anna Ryn satsa jo da på OL i 36, og veldig bra trent, men så fikk han en sånn der skade da i forbindelse med tømmerhoks, så han kunne ikke gå noe renn og ble ikke tatt ut til OL dessverre, men han ble tatt ut til femmila i Lahti. Altså jeg sier Lahti for at de store gutta sier Lahti og Davos, de sier ikke Lahti og Davos, jeg sier Lahti og Davos. Han ble tatt ut i femmila i Lahti, eller til å gå i Lahti i 36, det var etter OL der, og da vet vi at i Finland så hadde nordmennene slitt lenger om å vinne. Det var ingen nordmenn som hadde klart å vinne en seier i langrenn i Finland. I hvert fall ikke Lahti, for Lahti var anlagt som en sånn skisted da. For at i 1922 så vant den første finnen femmila i Kollen, det var Anton Kollin. Han var syklist, han var med i OL i 24 sykling, og var med da i OL i langrenn i 24. Anton Kollin vant, for da hadde finnene kuttet skia sine og stavene sine da. For de gikk på lange ski og lange staver og pigga,
Men for å gå terrenglangen i Norge da, så måtte de kutte skia til 2,21, og ha korte staver og korte ski, og legge om skimakeri og legge om skiteknikken. Mm. Det gjorde de i Finland for å gå da terrenglangen, som ble da malen med OL i 1924. Sverige og Finland måtte da tekkes norske normer med å da ha langrenn sånn det foregikk i Holmenkollen. Men Norge klarte ikke å vinne i Finland, for der var det var nemlig bredere spor i Finland av en merkelig grunn. Og det var litt annen terreng, da, for i Lahti så er det ganske kupert, men det er anlagt som skisted i Finland i begynnelsen av 20-årene, fordi der var det sånn at det er nær Helsinki, det er tog, og det er da litt kupert sånn som i Norge, for at i Finland var langrenn ofte på innsjøer og elver, og på Østersjøen fellesstart. Men i Norge så var det kupert, altså du skulle ha en sånn norsk norm da, på skiløping, som finnene prøvde å etterstrebe det samme i Sverige. Og Anna kom dit da, og han gikk, og han klarte da å vinne mot det hele finske kobla løpet, klarte å vinne femla da. Og det var en sånn veldig stor seier, altså det høres ikke stort ut i dag, men da ble det kringkastet under hovedlandsendet på, det var det på Kongsvinger, og det var en sånn enorm seier da, at å slå finnene på hjemmebane. Anna Arjen Darsby fikk en radiopremie, som han tok med da til Darsby da, og han og Per Setemimoen da, som vant i femla i Kollen, de kom sammen da, til, og dro sammen da hjem til Setemimoen fra Fåset, eller Fåset som det heter, mellom Tynset og Aldal, og Annar var fra Darsby lenger opp. Så de dro sammen på toget, da, da hadde folk stelt seg opp, da, stod de på jernbanestasjonen oppover for å hilse, da, for å håndhilse og gratulere da, oppover hele Østerdalen. Masse folk som stod da, på stasjonen, for folk kikket jo på de som kom på toget. Nei. Det var sånn flåklypeopplegg. Yes. Så kom han til Tynset, da, han der Annar. Der var det massiv mottagelse. For begge to, da, Setemimoen var jo fra Fåset, men gikk av på Tynset han, tror jeg. I hvert fall Anna gikk der, og det var en sånn mottagelse i et sånt lokale som heter Vonheim. Var sånn, og så var det da Os dagen etterpå, da, med stor fest oppe i Darsby. Altså, han ble da helt resten av livet som finnedøderen, Anna Ryen fra Darsby. Da. Det var i 36, og da var han bureiser, og var jo da skiløper og garsarbeider. Og i 37 så ble han tatt ut i VM i Chamonix. Det var da VM hvert år, det het da Fissrenn fra 1925, så heter Fissrenn frem til 1935, så heter VM fra 1937. Og da var Anna med der, da, og han var jo med på norske stafettlaget, da, som da vant da i Chamonix, sa han, verdensmessig stafett da, faktisk, i 37. Yes. Første verdensmessig stafett er Anna Ryen, Lars Bergendal, Oskar Fredriksen og Sigurd Røen, mener jeg var på laget. Hvordan var styrkeforholdet Norge, Sverige, Finland? Var dette her liksom skiftende forhold på hvem som var best hele tiden, eller var Norge et underdog? Norge mente det var best, Sverige mente det var best, og Finland mente det var best. Ja, så enkelt som Norge det. Var best i hopp, skihopping var Norge desidert best. Akkurat. For skihopping, det er en norsk idrett, ja. Det oppstod i Norge. Ingen hadde sjanse til å slå Norge i hopp egentlig før ut på 50-tallet. Mm. Da kom det noen tysker og sveitser og noen finner og noen svensker og sånn. Ja. Men i hvert fall i langrenn så var Norge da, de var jo gode der også, men altså, det var ikke sånn at Norge var desidert best, men Finland hadde veldig bra treningskultur, da, for å bruke et sånt moderne uttrykk. De trente veldig mye, og i Finland så var det en god del som tok fri, og det gjorde de i Norge også. Mange skiløper i Norge tok jo fri om vinteren, men de hadde ikke noe lønn, hadde ikke noe penger, hadde ikke noe inntekt, men de hadde ikke tid til å jobbe. Da, for at, hvis det var full landsrenn før 1940, da, så var det 3 mil på torsdag, så var det hopping og langrenn lørdag og søndag, så var det festnatt i mandag. For skifesten var jo populær. Okay. Og det het skiseksa, da var det mange som drakk seg fulle, hadde lerke og sånn, det var litt sånn musikk og spill og sånn. Og Anna Ryen reiste rundt da, og han gikk jo ofte på skirenn. Og du vet, hvis du da skulle gå renn på torsdag, så måtte du kanskje dra på tirsdag, komme fra på onsdag, og så kom de hjem fra skirennen på mandag, så det kunne gå hele uka med å reise rundt da. Så de var sånne løskarer, og Anna hadde en periode så hadde han et lite rom oppå, på hjembruket til foreldre, og der hadde han en lyspære som det lyste, da. Og der sov hun der varen. Og så reiste hun, så fikk de jo da niste og sånn, så hadde de kanskje sekken full av spekemat, og kanskje noe smør og noen brødskiver, og noe, eller flattbrød og noen bjølk og sånn, så de var altså på en måte loffere da, som reiste rundt, et sånn elite på 20-30 mann, ja. Som dro rundt i mellomkrigstiden, og jeg snakket med en kar som heter Rolf Karlsson, som var født i 1910. Han var blind og intervjuet han i 2003, jeg snakket med henne til første løypa, og han sa han hadde reist rundt, da. Han tilhørte noe som heter AIL, det var Arbeidernes Idrettsforbund,
eller AIF, da, Arbeidernes idrettsforbund, det var lokale lag av arbeideridrett, kontra da, de vanlige forbundene, som var da borgerlig idrett. Det var det landsforbundet for idrett, og så var det arbeideridrettsforbundet. To sånne, så hadde du tillegg et kommunistisk idrettsforbund, kampforbundet Røde Fane eller noe sånt, som var kommunister. Idrettsfolk som var kommunister. Men det var i hvert fall to store forbund, da, AIL, AIF og Landsforbundet for idrett. Og Rolf Karlsson, han var fra Valnesfjord, og det var en sånn skiløpebygd i Nord-Norge. Da. Og han sa han reiste rundt, da, hadde ikke penger, men så kom han til et renn, da, og der overnatte han gratis, og så fikk han kanskje en middag og frokost. Så de var sultne, altså, de kara, fattige gutter, og vi hører at folk som lånte penger da, for å komme på skiren, og det var innsamling i en hatt på lokalet, for eksempel. Når Anna skulle da til NM i 39 i... Det var flere fra Darsbyen, en som heter Ola Nordmann Bakken, som var også veldig god i kombinert. Han var med i Latte også. I 38 var det VM der. Og vi vet at da var det innsamling på lokal i en hatt, for eksempel. Og så var det sånn at de hadde liste på landandre, hvor folk ga 50 øre eller kroner. Så sånn var det da. Ole Hegge, som kom fra Bardu, han... De samlet en penger hvert eneste år, så de kunne dra med hurtigruta sørover. Det var på en nivå der, og det var jo da... Gutter som da var ung karer, så klart, hadde ikke noe kone og barn, de hadde ikke råd til det, men de var spreke karer i 20-årene. Og det her var de beste skiløpere fra de øvre bygder, fra vannløse, strømløse plasser, store barneflokker ofte. Så det var sånne typer da, som var de beste skiløpere. Anna Ryn er sånn erketypisk skiløper, da, som kom fra en sånn plass som Darsby, da, og et sånn bruk da, hvor det var 12 søsken. Hvordan kom du se, altså bare tenk sånn der, du skal samle sånne der utøvere til, altså bare det med samle utøverne via altså telefon, og liksom på en måte var de, hvordan var kommunikasjonen brev, der? Brev. Det var brev? Ja, brev, ja. Så tenk, hvor god tid man må være ute med brev da, for å samle folk, de skal reise fra bygdene sine, altså sikkert reise fra Oslo da til samlinger i utlandet, altså faen meg litt av en logistikk-greie det der med... med liksom den gamle måten å kommunisere på, med brev, fasttelefon. Jeg vet ikke hvor mye det, hvor utbredt det var en gang. Det var fasttelefonen, for eksempel på landhandleri da, oppe i Darsbya, så var det en telefon, og kunne de for eksempel ringe da, ringe beskjed og gi beskjed om hvordan det hadde gått på skiren, hvis det ikke var på radioen. For det var jo faktisk radiosendinger på 30-tallet som nyheter fortalte hvordan det gikk i skiren, men sånne beskjed som du sier måtte jo gå via brev. Ja. Og det var jo, men det var sånn det var, og de tenkte ikke over at det gikk tregt, for at de her var jo moderne til datida. Anna Ryn var jo veldig moderne. Han er jo gammeldags i bakgrunn, men veldig moderne, som da brukte kanskje 10 år av livet sitt på å være skiløper på 30-tallet. Han var jo så god at han var verdensmester i stafett og ble norgesmester i stafett i 1940. Det var første NM i stafett på Raufoss. Og da har jeg snakket med en kar som da bodde i et hus på Raufoss i 1940, som... Der hadde de altså besøk av Nord-Østerdal, som han representerte. Og der bodde det karer, da, som de spiste jo blodpudding til frokost og lungemos og sånn. Det var sånn kraftig kost. Og så var det sånne, det var jo tøffe typer, sånne, det var halbarka karer, sterke karer, som da var, gjorde inntrykk på en gutt, som da, han jeg snakket med var jo gammel, da, men han var guttunge da, i 1940. Så det var jo, og de reiste rundt da med en ryggsekk, og gjerne et par staver og et par ski hadde ikke mer. Og han hadde en sånn måsesekk, en gråsekk, og tok toget rundt da. Og som jeg sier, så lå de billig, og det var jo sånn der, og vi kan se på det som gammeldags i dag, men da var det veldig moderne, vet du, for da var det å bruke da kanskje 3-4 måneder av vinteren til å gå på ski, ikke ha tid til å jobbe noe særlig, og si fra seg inntekt, og så utsette kanskje da giftemål og sånn, for å bli skiløper da, så de gamle da synes jo det var hysteri, og de synes det var galskap, akkurat som, hvis du skjønner? Ja. Så de var født i 1850, synes jo det var galskap, for da var det ingen som drev idrett på den måten der, men i 1930 så hadde det oppstått en sånn der elitekultur da, blant skiløpere, som var veldig avansert i sin tid, og Anna var et veldig godt eksempel på det, og fordi han var da, han sa jo senere at han ikke trente noe særlig, men det er jo ikke så rart, for hvis du jobbet så mye som han gjorde, og hadde jo sånne runder, etter rypesnarrunder da, på flere mil. Hvis du går da i flere mil i løsnøen på tunge ski, så det er klart du får dritbra trening. Så jakt og var også en sånn trening da, oppi der. Men hvordan reiste de til liksom, de stevnene og konkurransen og sånt da? Var det via tog det, eller? Anna Ryn gikk jo mye da, på ski til Os fra Darsby da. Det var jo da et stykke å gå. Og så tok hun tog da. For det gikk jo tog i Østerdalen fra 1877,
Så det var jo tog i Østerdalen, det var tog i Gudbrandsdalen, og det var mye sånne rutebiler da. Og i Trysil så vet jeg at de ofte satt på lastebiler og tømmebiler og sånn. Ja. Så de tok jo de skyssene de hadde. Men tog var det mye av, det var jo veldig mange, det er veldig mange jernbaner i Norge som er lagt ned etter krigen. Så det gikk ganske mange tog, og hvis du har da rutebiler og i tillegg kan gå på ski selv. Anna Ryen, han gikk vel på ski fra Darsby, så gikk han ned til... han gikk kanskje til Støren, men gikk på ski for å komme til Trondheim, så gikk han på ski de første mila, og så tok han toget videre. Mm. Så det var det at de kunne også gå på ski, da, ganske lange strekninger, de karer her, som helt vanlig. Da, og vi hører om skiløpere, for eksempel da, under krigen, som gikk på ski fra Odalen til Oslo, med en gris i sekken, for at det var noen som skulle få en slakt en gris, og så hadde de en grisung i sekken. Men altså, problemet var jo det at mange av de her hadde jo ikke noe særlig... Altså, mat var ikke overflod, men de levde jo på det de fikk, da, og hadde, var nista ut hjemmefra. Altså, niste var veldig viktig å ha. Altså. Mm. Og når de kom til Oslo, så lå de ofte på noe som heter Skjennungstua. Det var en sånn stue på Skjennungen som er bygd... rundt 1910, hvor der fikk skiløpere fra fattige skiløpere bo gratis på skiforeningen, sa her kan dere bo på Skjennungstua, kan trene der, og der lå de blant annet i 34 da, og trente. Anna Ryen og en som het Konrad Nordfjemark fra Klinga oppe i Namsos lå og trente der, og da var det sånn 50-60 kilometer om dagen på ski. Men vi vet også at i 36, Så snakket jeg med han Rolf Karlsson. Han var jo da med på Femmela i 36 i Kollen, og han lå på rom med P.C. Etmimon da, som vant den Femmela i Kollen i 36. Og da spurte jeg han Karlsson da, han var jo 93 år og blind, hva sa Setmimon om kvelden da? Hva sa han? Han var 1,68. Jeg tror Setmimon var 1,68. Mm. Og så var han Anna 1,64. I hvert fall så spurte jeg han Setmimon, hva sa Setmimon om kvelden, spurte jeg Rolf Karlsson, for de lå i køyeseng da. Han sa ingenting, men han smilte ekstra lurt, sånn. Så det var sånne tause karer ut, mange av de her. Men da lå de på Skjennungen, og da gikk de på ski, tok de da toget til Kristiania eller Oslo, det heter Oslo da, og så gikk de på ski opp til Skjennungen med ryggsekk da, og så lå de og trente der uka før, så kokte de skismøling på et rom, og så fikk de da kanskje enten billig mat, eller så fikk de da kosten der av skiforeningen. Så det var altså de ofte fattigste som var de beste skiløpere, men klubbene og kretsene, de ga de penger, og det var innsamling, altså, så det var skikkelig sånn eksotisk sånn sett fra dagens ståsted, men det er mange skiløpere i dag som ikke har noe særlig penger som er gode, så det er ikke så mange skiløpere som har tjent penger, altså, som vi tror. Mm. Haugern, Torleif Haug for eksempel, som vant OL i 24, han hadde en mesen som ga han penger. Og han fikk da litt penger her og der, sånn at han hadde råd til å overleve. Altså. Men det høres for meg som veldig sånn grasrotorganisering helt fra første... Altså det er liksom gjennomgående noe som har vært veldig typen norsk. At sportere overlever og at utøvere kan utvikle seg, så er det liksom grasrotbevegelser som tilrettelegger, sørger for liksom at... idrettene kan bedrives og... Det er ildsjeler, ofte var det... Ildsjeler, ja. Lærere, det kunne være leger, det kunne være folk som var sentrale i bygdesamfunnet, de hadde tok ofte initiativ til å danne idrettslag, og så var det gjerne en ildsjeler to da, eller tre. Alle hadde sånne mesener, alle som er gode hadde noen støttespillere, enten økonomisk eller praktisk, eller gjerne begge deler. Mm. Så det var det, og det var jo dugnadsånden som gjaldt, og Det gjelder jo fortsatt i dag, for at når Therese Joa er verdens beste skiløper for damer, så er det jo sånn at hun er jo fra samme bygda som Anna Ryen, går for samme lag, Nansen. Så det er mye av det samme som fortsatt gjelder. Men i dag har du en profesjonalisering da, med sånne store systemer som er statlig støttet. Det var det ikke noe særlig da. Anna Ryen var på en samling på Furuset høsten 34, som var et sånn kursus, da. Det heter ikke kurs, det heter kursus. Kursus, da. Det var en treningssamling på Furuset i 34, hvor mange skiløpere var samlet. Og da var det sånn at en som heter Johan Grøtusbråten fra Sørkedalen, født i 1899, død i 1983, han var trener, instruktør da. Mm. Og da gikk de da på ski, eller gikk ikke på ski, de løp i skogen. Da løp de i skogen, så gikk de da, på veiene gikk de med sterk armsleng, så løp de i skogen, for det var sånn da i 30-tallet at for å gå på ski så måtte du være god til å sno deg i skogen. For det var jo ikke sånne løyper som i dag, det var jo veldig kronglete løyper.
Og da måtte du være god til å sno deg rundt trær. Så løp de som løpetrikken var å løpe fort da, utover i skogen, og, ja. Og gå da med kraftig armsling på veien. Altså. Hold alpint løyper da. Så. Ja, men altså, hvis du tenker deg Nordmarka da, og hvis du lager en skiløp i Nordmarka, uten å følge traséer, for Løvenskiold skulle ikke kutte noe trær, de skulle ikke kutte en grein for å lage skiløp i Nordmarka, i det hele sett. Mm. Det var normen. Spennende tid, altså. For de må jo ha levd utrolig gøy alle liv, da. I forhold til liksom bare hva foreldrene deres, da, som så på det her som hysteri og galskap, så er det gutter som bare virkelig koser seg. De kom seg ut, altså. Dra på turer sammen, går konkurranser. De var nok veldig seriøse mennesker. Anna Ryn var veldig seriøs, alvorlig type. Ja. Altså, de tok nok livet og idretten veldig seriøst, men det var jo mye humor også. Mm. Men hvis du ser da besteforeldre og foreldre hans, så kom han ut av bygda, han kom ut av landet, han var i Sverige, han var i Finland, han var i, fikk jo radio da, han fikk jo sånn sentral plass i huset, da var det radio plutselig oppe i Darsby da. Mm. Så det var en enorm ting å få en radio gratis. Så de hadde dekning altså? De fikk, hadde dekning, ja. De fikk FM. Hadde det, og den finnes jo en av den radioen. Så den finnes en av, og det var jo da, hvis du ser det fra i dag, så virker det gammeldags, men hvis du går inn i data, så var det veldig nymotens og fantastisk at du kunne bli en sånn, hvis du skjønner, du sa jo det, mm. og det gjaldt jo mange av de her idrettsfolka, hvis du tar for eksempel skihoppere på 30-tallet, så var det jo, det er en total avsporing, men Anna drev også litt med skihopping, han var jo kombinertløper han også, for det var spesialiseringen fra 1932 i NM, det var før det var kombinert obligatorisk, men han hoppet litt på ski han også. Og skihopperen var jo da en sånn ny sånn storfugl som kom fram i 30-årene med sånn bakoversveis og bryll i hår, eller sånn, ja, altså, du vet, på et skihopp, så på hoppkanten så hoppet du, så hadde du kanskje 70 km i timen, og det var ingen som, eller få som hadde vært i biler som kjørte så fort, hvis du skjønner, og i tillegg så var det veldig få som hadde vært i et fly, så de var egentlig fugler, storfugler, og et hopp kunne, som jeg sa, ta kanskje 3 sekunder, hvis det var langt. Da måtte folk følge med. Og så skihopper nå som type var en sånn magisk sånn skikkelse i 30-årene, hvor Charles Lindberg i mellomkrigstiden hadde flytt over havet, og Amalia Earhart, den amerikanske dama som prøvde å fly verden rundt, som ble borte, som ingen fant. Mm. Hun var kvinnelig flyver. Så det her å fly i lufta, og gå på ski, var noe som da var det nye oppjaget tid, hvis du skjønner, det var, og når Anna Ryn gikk på, når Hans Sigurd Vestad gikk på 3.38 på den femmila i 1933, så er det dritfort altså, med det utstyret. Og, så de var gode, de hadde ikke så høyt otopptak som i dag, men de var veldig seie, og veldig utholdende, og veldig senesterke, vil jeg tro. Mm. Og mange var sterke til å løfte tømmerstokker og sånt, så de var sterke og seie på sin måte. Og spiste jo veldig spesielt da. Matstasjonen for eksempel, så hører vi at det var mange som lagt mjølk på matstasjonen. Vørterøl kom da, bananen kom i 30-årene. Det kom Kåre Hatten fra Trysil, drakk jo 6 kopper med havresuppe på en matstasjon. Og så det var altså da, men bananen kom i 30-årene og vørterøl altså. Men skjønt, hvor lang tid tror du tok det før liksom, vi tok bananen inn i kostholdet? Fiffes bananen het i 30-årene, og det var jo veldig dyrt å kjøpe, men det ble brukt som reklame i forbindelse med Holmenkollrennet. Så sto det i avisen at vinneren spiser fiffes bananer, sto det. Og i forbindelse med Birken i 1902, så står det at vinneren spiser fiffes bananer, så er det bildet av en kar som gaper over en banan. Mm. Og vi har jo hørt at mange spiste jo, eller folk spiste jo bananer med skale på først, for de visste ikke at de skulle skrelle det. Og mange spiste jo umodne bananer. Så det tok noen år før folk ventet seg til å spise bananer. Mm. Men skiløperen var en viktig skikkelse, altså som det står altså annonser da, etter Holmenkollrennet i Sportsmann og Idrettsliv, at spis bananer og drikk vørter, sånn som vinneren av Holmenkollrennet. Mm. Og det var jo da kommersiell drift, kommersiell tankegang, da i 30-årene, som var annerledes enn det har vært før. Og bananer er jo et utenlandsprodukt, det er jo høyst utenlandsk, og det var jo fremmed i norsk kosthold. Det var jo vanligvis så hadde de jo brødskiver på matstasjonen, de hadde vørterøl, de hadde kaffe, noen hadde sukkervann, de drakk altså hvitt sukker blandet med varmt vann. Mm. Det var også veldig populært, sukkervann. Og så hadde de da, fra 1935, hadde de noe som heter gabardindresser. Det var altså nytt stoff, gabardindress, det var nymotens stoff.
ikke sånn kroppskondom da, men ganske sånn nytt stoff. Så det skjedde mye da på 30-tallet som gjorde at skiløpere da også hadde sånn djevelue på huet, så som djevel på huet, og det var altså mye sånn tekstil og konfeksjon som var nytt da med strikkegensere og den her lusekoftemota fra Telema eller fra Setesdal som da begynte å komme. Så hvis du ser på skiløpere for eksempel i 1930-årene, kvinner og menn, så var de veldig sånn moderne og hippe sammenlignet med for eksempel med 1920 eller 1915. Det skjedde mye da, og det ble business da, det vi snakket om i stad, altså det med skifabrikker, og idrett ble stort på en måte som det kanskje ikke hadde vært før, delvis på grunn av vinter-OL, og delvis fordi at det var masse nye idoler som oppstod i radions og TV-ens, ikke radions, men radion og avisenes store dekning av det her. Aviser skrev jo med krigstyper og idrettsfolk, og radioen dekket det, og da var det fantastisk bare at det var radiosending fra skirenn. Men når krigen kom da, var karrieren ble, altså avsluttet han karrieren sin da, eller var han ferdig som skiløper? Han var det, for da begynte han å gifte seg og fikk unger og sånn, fikk jo 7 unger, kona fikk 7 unger, og han var bureiser da, og det var jo veldig mye jobb, det tok aldri slutt, han skulle bryte ny jord, og hadde kurer, og han måtte jo arbeide, så han var jo da 31 år i 19, eller 30 år i vinteren 1940 da. Så han var ferdig som skiløper og var vel egentlig da familiefar og etablert etter krigen. Mange var i samme situasjon. Lars Bergendal, som var like gammel fra Sørkeland, var samme. Han ble verdensmester i 39 på femmil, den første under, jeg kan snakke om etterpå, så den første under 3 timer på femmil, han Lars Bergendal fra Sørkeland. Så han hadde en karriere annen ryn da, fra kan si 1930 til 1940, et tiår da, hvor han var delvis blant de beste, og blant de aller beste i Norge da, men også blant de beste i verden, særlig på femmil da, og han var veldig teknisk god. Hvis du ser bildet på boka på omslaget, så ser han at han løper i bakken, altså han var en røyskatt, veldig fin type, og hvis du da var, han var veldig sterk, sa broren Per, og hvis du da er grunnsterk, og veier bare 58 kilo mye det var, så er det lite å dra på, men veldig mye kraft å dra det på. Da. Hvilken sånn stilart i løypa er det som minner mest om måten det gikk på langrenn på den tiden her? Nei, altså, hvis du ser på boka, så ser du det at han nesten ligner litt på Klæbo da han løper, for det bildet er fra Latt i 36. Men han var veldig god til å treffe da, på dumper og sånn. For eksempel, det var jo masse dumper ute i skiløpet, altså du måtte treffe da, du måtte med staven og med frasparken, du måtte se foran deg og følge terrenget med sånn rytme. Han var med den legendariske tremila i 1934, han andre ryn var i Porsgrunn. Det var et dårlig snøvinter på Østland i 32, 33 og 34. Og NM i Porsgrunn, eller hovedlandsrennet, var vel utsatt da, i 32, 33. Det var flyttet da, i hvert fall ett år, kanskje to år, i hvert fall i 33. Og det var 34 ble endelig arrangert hovedlandsrenn, altså NM da, i Porsgrunn. Og der var det jo så lite snø at det var jo ikke noen løyper. Og de regner med at av de, ja, var, la oss si det var 40 som startet, så var det kanskje 10-15 som gikk riktig, og løypa forsvant jo. Det var jo ikke snø, det var bare is. Og så var det noen gutter som hadde kødda med løypebånda, så mange gikk seg bort da. Og vi vet at flere løpere, en som heter Trygve Brodal fra Fossekallen, han klatret opp i et tre, for å se om han så noen fabrikkpiper i Porsgrunn. Og han gikk i sokkelesten, og det var flere løpere tok toget tilbake til mål. Og det var masse sånn sur da, på den tremila i 1934, som Sigurd Vestad vant. Ja. Der var Anna Ryn med da. Så det var noen sånne helt sånne absurde renn. Altså. Og så var det renn hvor i 38 så smelta jo snøen på tremila. Det var i hovedlandsrennen oppe i, eller ende med Moirana. Så var det 3 mil da, det var et forferdelig møkkavær. Det ble sagt at det var 7 tilskuere på start da første løper gikk ut. Det var 5 tidtakere og Kong Håkon og Krombis Olav. Det var de eneste som var på start, men så plutselig kom det 500 stykker ut av huset. Da. Så det ble sagt at da var det plutselig 500 som var der. Men da var det jo sånn at 3 mil da var det første distanse. Og jeg mener det var første distanse, det var i hvert fall senere, jeg tror det var 3 mil av første distanse. Det kan ha vært 18 kilometer, men i hvert fall 3 mil, så jeg snakket med en som var med der, Øystein Heiden var med. Da tok de båt oppover da, fra Trondheim, og så tok tog til Trondheim, og så båt fra Trondheim, og så sang de nasjonalsangen da, på båten, og kongen var med og sånn. Håkon var med på
båten. Mm. Men i hvert fall så startet det, og da smelta det så jævlig den dagen at det var nesten sånne snøbruer i løypa som revna. Så løpere kom ikke over bekker, vet du, som da var flomdigere, og flere løpere holdt på å drukne, for mange skiløpere kunne ikke svømme. Så flere ble tatt av strømmen, da, ført nedover og brøt faktisk, for de tørte ikke å gå videre. Og en som heter Olav Odden fra Folldal, en gammel gruvarbeider, han vant da, foran en som heter Sigurd Røen fra Rindalen. Det var vel 2 sekunders seiersmargin, og han sa det, han Sigurd Røen, at hadde jeg krålt over den bekken i stedet for å fuse en bryst, hadde jeg vinnet, sa han. Det var i 38 da. Så det var sånne bizarre skirenn, og jeg har sett noen bilder av det der, og det smelta så forferdelig at det var nesten ikke snø igjen i mål. Tok de av seg skiene, eller gikk de ut i elva med skiene på det? Begge deler. Også noen fant kanskje et sted lenger opp, da. Ja. Hvis du skjønner, for det var jo naturlig snø over, men snøbrunnen brast, da. Mm. Og det er eksempel på at folk er tatt av strømmen, altså, og det, kan tenke deg at hvis du blir tatt av strømmen med ski på beina, ikke kan svømme, det er jo forferdelig. Ja. Så flere brøt på grunn av at de ikke da, at de hadde, og det skrev vi i boka først i løypa, det står om det der, og det, Øystein Heiden, han var med der, og han kunne bekrefte at det her er ikke kødd, altså. Faen, det er jo moderne, nye, postmoderne triathlon. Ja, det blir jo det. Det er noe man burde prøve ut nå. Duathlon, ja, svømming og skiløping. Duathlon, ja, bare svømming med ski på beina, ja. Nei, det burde prøve ut nå. Så de skiløpere, de opplevde mye sånn rart, og de var ikke så, som jeg sa, var ikke så godt trent som i dag, men de var altså veldig avanserte etter sin tid, da. Og så hadde du det her at skifesten var jo noe stort, og da var ikke alle som drakk, det var veldig mange som drakk seg fulle på skifesten. Mm. Det var hovedlandsscene borte i Elverum, og da satt Kong Håkon på første rad, og så løper han datt og, i fylla, han bare satt og lo. For det var sånn at det var ikke noe gærent å være full, men til kongen. så da var det helten, og det var jo bare, det kom ikke ut det her da, i media på noe negativt, men det var nok en god del festing, men det var skiløpere som var avholdsfolk, da, du hører om det. Men at det var en veldig sånn, det var, du vet, de folk her, mange av de her lå jo da kanskje deler av året på tømmerkøye. Det var folk som var fra de grisgrendte strøk, så kom de sammen med kompiser og ville ha det moro. Ja. Så det er ikke så rart det. Nei. Og de var vitale unge karer, som likte da å ta seg en fest. Det er jo det som bringer folk sammen, det er jo det som Øde Nærdrum var inne på her, at liksom alkohol har spilt en veldig mye større rolle enn vi tør å innrømme i alle mulige sosiale sammenhenger, sammenkomster, samtaler, det er en nødvendighet da. Vi hører jo flere skiløpere som var så generte at de ikke tørte på premieutdelingen, altså snu seg mot publikum. En som heter Hagbart Håkonsen, som var fra Neri Soler, han representerte Bull, gamle Hagbart, men kalte han var jævlig god til å smøre ski. Han var vel da en av de store smøringsekspertene før krigen, Hagbart Håkonsen, hadde en skismøring som heter Hagli, sammen med en som heter Hans Ingelsrud, altså Hagli, det var en skismøring. Hagbart, han skulle vel få, enten var det Holmenkollmedaljen, eller så var det at han skulle få en premie til Holmenkollrennet, og da var det premieutdeling i Oslo, da. Og da var vel han så generert at han ikke ville snu seg, da, mot publikum. Han fikk jo da medaljen satt på seg, eller premien. Mm. Og så det var mange av de skiløpere som var veldig beskjedne karer. Og morfaren min, som var født 1914, han het Per Bulskau. Han var da og besøkte han Trygve Brodal i 1934-35. For det var en kompis av morfar som het Einar Judén, som var kamerat med han Trygve Brodal, som morfar var med da på Ringkollen. På Ringerike så gikk de på ski da fra Oslo opp til Ringkollen, og der var morfar med på en treningssamling da sånn i 34-35. Mm. Han Trygve ble kalt Skautrådet, han jobbet naken i skogen, han drev rydda løyper og sånn, jobbet naken han. Altså aktiv nudist, og var en av Norges mest aktive nudist før krigen, og han brukte bastupioner da, Brodals bastuovn. Men der var morfar da i 1935-36 på en treningssamling da, på hytta til Trygve Brodal på Ringkollen, og da sa morfar at han kunne sitte 3 kvarter ute hos Nino. Mm. Kunne bare sitte og, altså, ikke si noe, kunne gå en halvtime ut. Mange av de var veldig sånn, og det var intervju med en skiløper på 50-tallet da, en trønder, og han svarte ja, men ikke 8 ganger på rad på radioen. Så det var intervju med, de sa ingenting, vet du, for at de var vant til å ikke si så mye, for de kom fra skogen altså. Ja. Og sånn som i Sverige var det en skiløper som han var pendlet hver 14. dag, så gikk han på ski da til der han jobbet. Da gikk han 17 mil hver vei. Så han gikk da en 17 mils tur hver 14. dag, og så lå han borte og jobbet da, om vinteren. Kan tenke deg 17 mil på ski med ryggsekk, og så en som heter Per-Erik Hedlund, Serna Hedlund, han dro ut hver eneste, etter nyttår hvert år, eller etter julaften hvert år,
Så dro den ut fra Serna, så hadde den da, i sekken hadde den da masse mat, niste, og så hadde den da litt klær, og kom tilbake da i mars, da hadde den reist rundt på skirenn, og da hadde den masse pokaler i sekken, da hadde den reist rundt med tog og gått på ski, og kjørt noen rutebil, og kom tilbake da, etter at den kanskje hadde vinn i Vasaloppet da, og borte en par-tre måneder om vinteren, og levde det livet her da, og overnatta da hos privatfolk, og var på sånne fester, og som var altså sånn skiløperliv som ligner litt på det i dag, men som da var Datias variant av skiløperliv, og det er det jeg beskriver da, og da jeg fant ut det her, så jeg visste ikke om det faktisk, for at jeg tenkte ikke over at det var sånn. Mm. De var jo på sitt vis loffere da, vagabonde på ski, idrettsfolk da, som drev på sånn, og som brukte da en del år av livet sitt, og en del måneder og vinteren på å være skiløpere, og så mye måtte du satse allerede da for å bli best i en idrett som Norge, Sverige og Finland dominerte totalt. Det heter jo nordiske grener. Mm. Men det der med festing og være idrettsutøvere, det er jo sånn, det er bare inntil nylig det at liksom idrettsutøvere har blitt veldig flinke og ikke noen store sånn, holdt, liksom, som ikke drikker mye alkohol. Det har variert veldig. Ja. Sånn som ta Elling Rønnes i Trysil, han var avholdsmann fire ganger vinner av Femmila i Kollen, og det har variert veldig, men mange har tatt seg fester når det har passet, hvis du skjønner. Men veldig mange av de som er gode i idrett er jo robuste typer, har mye overskudd, ja. Og da liker de gjerne å ta og blåse ut da. Så det har nok variert veldig, men i mange idretter har det vært veldig mange som har tatt seg en fest eller tre eller fem. Så fotballspillere for eksempel, er det en ting, to ting som hører sammen, så er det fotball og alkohol liksom. Ja, det er jo både publikummer og fotballspillere, og hoppmiljøer det har også vært sånn, det rykte på seg å være for et sånn hardcore festmiljø. Men det er ikke sikkert de tåler så mye, så godt at de blir fulle fort, og da at de kanskje, når de først gjør det, har de kanskje ofte vært ekstreme, eller har det var variert veldig, men det er sant, det å men hvis du spør de beste, så har de ofte vært veldig seriøse i sesongen, i perioder, og de beste er alltid, nesten alltid seriøse. Mm. Så de som er aller best, de må være veldig disiplinerte, og det er ikke alle som har behov for å drikke seg full, heller. Mm. Nei, det er med mange idretter, det er jo lagidretter spesielt, så er det jo 99% sånn støttespillere rundt stjerne og sånn, så det er jo, og det er jo hockey og sånn, og det er jo lang tradisjon med ta seg noen gode bajers etter kamper. Så det er noe av idretter å plukke av der. Ja, da skal vi runde av dette kapittelet her da, eller? Sier at det var veldig artig å skrive den boka om Anna Ryen, og Therese Joa er jo mye bedre skiløper enn Anna Ryen. Hun er kanskje en av de beste skiløperne i historien, Therese Joa. Er blant de kanskje tre beste kvinner i langrennsløpet i historien, og når løpet på Bislett i går, var det ikke 31-30 og litt over det, hun løp på Bislett, så hun er jo veldig allsidig og en sånn klassisk skiløperbakgrunn fra en sånn bygd og fra en veldig sånn robust, fin familie da, med flinke arbeidsfolk og seier skiløper gjennom tidene. Mm. Er det uvanlig at hun er jo ganske lav? Er hun lavere enn snittet av andre langrennsløpere? Veldig mange skiløper som har vært ganske små. Hun er vel, jeg vet ikke hva snittet for damer er i Norge, men Therese Joa er vel tilsvarende kanskje å være en mann på 1,73, jeg vet ikke. Hun er veldig lett i kroppen, vet du, Therese Joa, og veldig sterk. Så kombinasjonen av at hun er dritsterk og lett er jo veldig viktig. 1,62. Ja, 1,62, ja. Og det er jo kanskje omtrent det samme som 1,72 eller 3 for menn, jeg vet ikke. Så hun er jo forholdsvis lett og ekstremt sensterk, altså. Akkurat, det der lønner seg vel jævlig den siste bakken på det der Tour de Ski, gjør det ikke det? Å komme seg opp en alpinbakke eller hoppbakke? Ja, monsterbakken, kan du si. Det er alpinbakke. Men de kjører nedover, da. Ja. Ja. Ja, men bra da. Da tar vi oss en... Jeg tror vi trenger å ta litt frisk luft, ja. Ja, litt frisk luft. Ja, gjør det. Så hva er neste bok ut? Om Brumunddals historie. Oi, oi, oi. Da må vi jo sette en 3-4 timer da, fort. Nei, hold med en time, ass.